året er fylgja. Ta du tåsar. Så er det noen prinsipper her for å være grøyer. Å være grøyt, åpe, logiskt, latt, skillet mal. Vi tås ikke om at tåsa badnaktiga, eller at tåsa vi lavun, av neivun åren. Det er ikke her vi tås om åra ræfylgjo. Her er det særlig at hvis du sier et sagnår, at så kommer det som til døms er heve, som at her kommer point at noe som du hever. Er heve kvært. Sove vel. Er heve vere. Ikke er heve her ivere vere. Som Bibelen Jadal og videre er full av. Jeg har ikke skilt, jeg har ikke vært ordentlig grøyer i det, hvor hun kjentest som en mursteiner og som en lukka bøk. Jeg rønte å lese henne som unger, og jeg leser henne, men jeg klarer bare å lese henne innenfor jøkken, så var jeg trøster av henne, og jeg måtte lese i Bibelen til Tadjerman som tryggvande, men hun kjentest angantøy åpen. Til tog, la meg bare si at det er akkurat som det er til tog at man hever et doktorasyndrom. Man er doktor, man er lærdur. Og det er typisk at voisende menn vilja ikke tåsa sålas nær. Hvis det er noe som er høgt, så pyrst du ikke å gjøre det hagre. Eller hvis det er noe som er djupt, så pyrst du ikke å lukka det sånn at andre kan skilja det, men bæra til. Og så er meningen til her at tås om at her bæra for å vise hvordan vel du varst, men du egentlig gjever ångo nekka. Og nå hugsa du som så, ja, er du ikke akkurat sånn sjurur? Nei, det er ikke. Jeg fikk han gaua vittnesbord og jar fra en unge mann som vi finner jo en av føreska King James og som leser igjen nå at han sier at han er lyst i Jakobsbrevet og han er lyst i Salmonen og han hugsa til såles en bibel og er tale hatt av han ikke avtøy. Det var grøtt og godt, det var ikke ringt av skilja. Jeg sier, skilte du alt? Ja. Og konan hans var tjaverand, hun sier ja. Han leser og gjerne, og hun damer henne vel, og såret. Det var avmyndelig stått litt. Og jeg sitter nå og gjør jeg til arbeid vi jeg setter teksten opp etter og kører nu er det ikke en linje nere til min, nu er det tver linjer, og så er det tilvisninger i mine. Tilvisning til, hvis det stender så inn av versen, hvis det taler stender i vinst og søye, så er det til vinst til hesemennene. Hvis det taler stender i høyre søye, så er det til hesemennene, så ganger det ned etter. Jeg kom til Salm 119. Han får gjøre det. Det er nok så lange. Jeg har ikke tilvisninger ur Dalsa Bibel, så Victorsa Bibel, og så heter her Concord, Cambridge Concord, King James Bibelen i sommer, som er sett opp akkurat det samme hatt. Jeg har gjort noe oppsøkningen etter disse. Og faktisk har vi gjort teksten såles når han akkurat, så nå må inn her, akkurat, altså akkurat som støtt. Og finner jo noe font som heter Cushing.
fonteren heser det plantin, og jeg bruker regulær utgavene, nok så fin, men i neste printing bruker jeg medium, Cushing medium, og sint du gjør denne 6% brøyere til at fonteren ligger bedre så. Og jeg har gjort, og i heser halte jeg faktisk at linjene et lydsint for tattar. Jeg gjør det til vi tar nødt til settingene at jeg gjør det tøyene hver linjer hakkere og gjør det så luftene større i midtlene. Det ikke for neg, det var akkurat godt. Jeg har rønt å lese det sin tur, og til ser lett å lese. Det er en bibel som R.L. Allen printer, en King James bibel, som heter Long Primer. Long Primer. De som leser henne sier at hun så rævlig gav å lese til fonteren så latter, gav årene så vel spasjerer og gav luft med linjene og alt så rett. Så det noe her. Det noe som jeg var av ut fra min arbeid, man arbeider også med tekster, altså. Jeg har lært av skolen, typografi, va? Og i Reykjavik. Det var en parter av min lærdom da jeg gikk av designskolen. Men alle de bibelene, de King James bibelene som jeg har hukket etter, det så øyla tattar, teksten så tattur, det noe som tradisjonen, Tradisjonen til noe som, også her, så rævlig, fonten så stor, så pakka og så tattur som man kan være. Jeg vet ikke. Og jeg har bare fyllt tog, men nå får jeg lysende tannvene, ikke lysende bedre luft. Det er bibelen som får best skottsmål for lesbærløyga, det Long Primer. Og jeg har hukt, jeg har løyde på mindre av Long Primer, så jeg har funnet noen av tekstblokken her på en tekstsøyen, og så hittir jeg, så sykje til at nok det lysende bedre luft med linjene. Det trygg vi gjør større måneder, men det ikke det skulle ta som. Det åra ræfyltja. Tokst sålas nær, varst du, la meg sige først, ta du teler, så teler du 8, 2, 3, 4, 5. Du teler ikke 8, 2, 4, 5, 3. Du kan ikke 3 at 4. Men så den gjør tokst. Ich habe da gewesen. Habe, et eller annet, så går det som noen annen her, og gewesen for attast. Men habe, som jeg begynner ved å si, sier du have, så hvis du bare sier det, prøv å si vi 100 folk have, og ikke mer, hva spør jeg det til? Hvert hever du? Ikke hvordan lunch og hver og nær og bla bla bla. Det kommer ikke at han have. Hvis sier du have, så sier du hva du hever. Jeg have vere, jeg have langst, jeg have lie, jeg have sov, jeg have kost, jeg have arbeid, og bla bla bla. Altså, det basalt og grunnleggende for alle tal og alt samskifte. Og til at mal flytast og et eller annet, det tog at jeg var ikke snedige ting henta i malet. Hatt så åpenbart hent i Tyskund, hatt sinter av oss her i Gudbrandsbibel fra 1544, Øslandsko. Og dal og viter og heva så at det samme, ikke fallen i at det spår i her. Før skal King James, de årene som kommer, de kan skal ljøa ikke poetisk, tog at det ljøa ikke som et dikt, eller som en ischink. Men altså, du skriver en ischink, hun er ganske 12 linjer eller et eller annet. Du skriver en ischink, og du arbeider ned, du gjør det så flott, du har overtyknar litt et eller annet, bla bla bla, og åren så holter bolter. Men, og hetta var det. Men det kan du ikke gjøre med en bok som folk skulle lese som flere 100 syr lenk. Revolver til oss. Og
her King James Bibelen vinnaren, tog at til 8 landa vigene. Sjalt her du en 5-6-600 arkaisk år til å si fått en år som du er nødt til å lære det. Men vet du hva? Det alltid sånn at flyttet du ur Bretlandet til Amerika så fullt av åren minst en 5-6-600 som amerikansk år, ikke ensk år. Slangår som du måste, hva mener du er her? Og år som vi har brukt i åren tutningen, og også i andre år som slett kjenner. Det samme hvis du flytter til Australia. Eller amerikanere som flytter til Bretlands. Men hver finner du best engst til bretst engst. British English. Jeg sette, for en vanlig siden sette jeg en bok opp ved enskund tekster, og det var tøytter føreskund, og så skulle jeg lukka køyre det jøkken ChatGPT. Jeg finner muligere betraner og feiler, men det var sånn at det brøydingar som ble gjort der, det stod lista her nianfyr, så jeg kunne velge å vreka. Men jeg sa at det var ikke ordentlig godt brekst engst. Og han bøkken skulle brukast i Skottlandet. Men så jeg ber ChatGPT rett etter immun til British English. Og da ble det ordentlig optimalt og godt rett. Amerikansk engst smokka. Det smokka til australsk øysene. Det verre gøsko enn godt og rett brekst engst. Det best. Nei, det som til det at jeg har sørste det vi i kjøkken salmaner. Og versene Tjadal og Viktor således der at innhjallsivlite teler som et vers, og så ta så salmen byrjar, tar til vers 2. Men i King James det sånn at innhjallsivlite stender under kapitlanummeren, og så byrjar salmen egentlig her som han egentlig byrjar. Så at alle versene, ikke alle stedene, men nekkastene det forskåte, så at alle tilvisninger i alle salmene har jeg nødt til at slå opp i King James, det lykka, eller det forskåte vi øynene, eller vi kvart vi tvøymene, hvis innholds er litt lengt, da. Og så her vi lukka som øysene stegga vi vers og lyser det kostel jaua og her i dalsa bøybel at den rauta supan av en gjerrar vir og tu gavast gjev meg kraft altså og jeg som ble frelstur som 15 år gammal og leser i hesare og i 21 år God har givet meg kraft, men han gav meg ikke nok kraft til å lese seg Bibelen her. Og så halte det til, ja, men hette han latta og han ratt og han bet, bla bla bla, alt det som det halta, ikke at det passer. Hun var ikke lattere eller bedre. Hun ber i fotle feilen til hun alexandrisk, og hun etter kritiske hebraiska gamla testament, som heter Biblia hebraica Stuttgartensia, etter Josef Kittel, høyre med Hitlers, som perverterer i hebraiska gamla testamentet under Hitler. Det var det som Dahl og Videre og Tutto. Så er fullt i feilen, og som vi sier, åra ræffeljan en later. Salm 105, 25 til dømes, han gjørst og torra vente. Han, kvært gjørte han. Så sier du ikke hverjon han vente, og er du sier vente. Du sier han vente gjørst og torra. Ikke han gjørst og torra vente. Om at det var så flott. Ja, at det doktorsyndromet. At det man rønner å gjøre seg opp. Man heldig til at vi har gjort her så et eller annet
djupt, men du gjør det ikke djupt. Hatt er ikke djibre. Hatt er torskilt og logiskt. Jeg er ikke fyrrøyga. Jeg er ikke vært funnet, jeg også bare, her er nok å takke av, her, altså, bare du åpner høyge nye, så er det her. Og det her vi der jo. Det er alle stedene. Salmer 105. Her er det til tilfeldigvis, her fyldes det, hvis man hikker etter sørste verset, så er det 45 verset på avhånd, så her fyldes det. Men først King James sier, han venter tåra hjärsta, at heta sitt folk, er færast ni fund i han visen om tænaren. De kunne si hva de vilja. Og først King James, hun er at lengt ute. At han lyst om, vi kunne slett ikke bruka det, vi kunne slett ikke lese det. Ja, så har det ikke lyst det. Så har det ikke lyst det. Til at en unger mævur mitt i tjuvun, gammalt han vittnesbord i Joare, han har lyst i henne. Og han kjente og sier bare til, hattir hos en bøybel og er ljaua. Han skilte alt. Og vers 24, og han økte størlige om sitt folk. Og gjør det tor sterskere enn tor av futjendar. Hva sier Dahl her? Ta mannsterst han gjør det, sitt folk. Ser du? Ta mannsterst han gjør det. Ta mannsterst han gjør det. Du sier ikke ta og så mannsterst. Det som han gjør det deg, det burde være attast. Du kan ikke ta, du sier ikke ta, og så mannsterst, og så han gjør det. Ikke hvis du er logisk og grøyer og åpen, og ikke krevgutter. Hvis du er en krevgutter armor som vil tidligst være så ekvelig høgt lærtur en doktor, og vil vise deg for at er en doktor, så tås det så løs. Som sagt, dette kan du bruke i en isching på i mestalega 20 linjer. Du folk orsker ikke å lese det her. Hvor det ikke orsker det? Det er ikke logisk. Ungen teler 8, 5, 4, 3, 2. Ungen teler så. Han som dårlig telja, og som er grøyer og ikke krevgod, han sier 8, 2, 3, 4, 5. Det var det. Og besta bibel som finnes, hon teller 8, 2, 3, 4, 5. Ikke 8, 5, 4, 3, 8, bare holter og bolter. Ja, hatt er ljauar. Ja, så løsner. Så løsner. Tog at han klaukaste mævren vi hørste løven, han tog seg så løsner. Teisten tog seg så løsner. Spela clown. Og da jeg sier spela clown, hva spela det så? Det gjør seg. At det er noe oppatidje. Tu øydre det lorst i òsne presta på Biblian. At det rikker til prestene som du stander her og tåser vi han som snett i tøvnelei og du sitter her og hva sier han? Det er ikke ansvirt. Jeg hørte hva han les og har lurt etter 2 minutter så du sier. Men nu har vi vært i kyrkjo, og gjør vi god til mine godstjenest, 3 kvarter, 1 for vikene, sikne med. Amen. Gjør meg kraft, og til god gjør meg med god røsten, gjør meg skil, du er bedre, ikke bare kraft. God gjør meg kraft, men han gav meg ikke kraft til at sløype på Bibelen så dal. Hon kan ikke sløypast på. Dal og videre. Du videre ikke førest, jo, du velførest.
Men bæge dal og vitur og hava veri såles nær at har vilja gjør seg opp. Og hvis jeg tid ikke tåla at sagnår og øren person i øyntale nu tog jo tati hava til et ertis gått på i endan, som du annarkors kanst uttale eller leta vera vid uttale. Hvis du heldig det, så hun så tung og bort, så det du som blindur, det du som hever en fordømsbriller oppi, og du vil ikke skilja månen. Jeg lover der, jeg sier der, jeg kunne ikke der, jeg heldur ikke lova faktisk nekka, jeg kan ikke halda nekka, men jeg kunne ikke der, at jeg vet at det så, at hentan stek grøy a lesa. Du vil angant du trøtter av at lesa hana, hvis du først pressar det inn sånn at du gjerst, G-E-R-S-T, gjerst, det vil si verur, kunnor vi hennara mål. Det vil si at du brukar hana i øyne for måneder dagliga. Alt i øynene så kjenner du det atter, du kunnor vi hennara mål, og så leser du, og så alt i øynene vil alt latt og ikke torgrøyt. 105 og i King James 24. And he increased his people greatly. And he, what did he do? He increased. What did he increase? His people. How? Greatly. Derfor sjån det attast. He increased his people. Det skal koma saman, det 8, 2, 3. Ikke 3, 2, 8. Det bort. Jeg legger så det, men hadde fått en tukst, hadde, ja, men norrent vær sånn, det legger ikke i. Men egentlig det sånn at åra ræfylja mer eller mindre livande. Du kan ståsa så, eller du kan ståsa så, og jeg trykker til at åra ræfylja finst køyrer i flere sporen, og i ødlun malen til atlar tøyer. Det kan godt være at du gjerst ein form til mer standard, som i tyskuna. Men jeg trykker ikke øren enn til at tyskere finnes som tåsa, så som man teler 8, 2, 3, 4, og ikke 8, 2, 4, 3, 2, 4 at det 8 land holder en bolter her, som du selv kan finne på. Det jo så bort. Og hvordan jeg kan vite det og kunne gjøre det da, det som den ideen jeg fikk av vesen, Jan. Jeg husker, ja, men altså, sagt du, da jeg får en idé, så husker jeg spyr og røyner det av, ferdig ut av gøtten og spyr 100 folk og si bare, kan jeg spyr til en spørning, prøv at jeg av hva det hender? Ja. Så sier jeg have, men så sier jeg ikke mer. Så rett i mikrofonen da. Hva har det sagt? Hva har du? Hver hever du? Ikke hos lunge og hver. Hver hever du? Hos lunge hever du? Nå, hver hever du? Sier du et eller annet heve, eller et sagnår, så første tanken som kommer bønt av denne, og som krever svær bønt av denne, til hver du hever, og ikke annet. Det måste du bare til fire. Tøy hatt at han optimale, til allar tøyer optimale, og rette. Hotteren og åra ræffeltjan. Og trygg vi øysene tan godelige, tan godgivna åra ræffeltjan. Jeg har hørt nekvar menn sagt at det finnes folk i Amerika og til engsttalande heimen som har lært seg alt Nya Testamentet utanat. Det finnes flere som do alt Nya Testamentet utanat. Og så sier der i hver versjon, og så blir det kanna når det var King James.
Det en grund för tog. Det tog att tar hött och handan godliga visdomen. Att det godliga visdomen som god djävul. Tilsynar tojarar ta i god vill djäva sitt år ratt. Så en ærlighet, en røgnløg, en banslighet, som tog ikke banslig, at tog ikke laven støye, at høven støye, men ikke vi stoltløyga. Ikke på en måte som vil gjøre seg opp og halde henne nirre til Nikolai Isma, som vil røye av allmune og kreve skatt og setta seg en bisp og en domprost og halvtrus prestar, eller flere hundra, og vi skulle halda okkur opp, vi og gift ved staten her, og skulle alt komme her, og døypast komme merast, og komme i kyrkjøn 4-5 år, eller hver vik, og sjálf det ikke skilja et år som vi sier, så genga vi her i kapen, og så har vi kallar okkur prestar, som ikke en gonger av Nytestamentelt embete, og vi har en kvitan kassa at for okkur som vi kallar altar, sjálf Bibelen ikke lærer om Nytestamentet om noe altar. Det Herrans bor. Du en prestor og et altar. Hva hender her? Per definisjon. Jo, prestoren har et offra okkur av en altar. Og prestar mittlengang menn, mittlen god og falskje. Og Nya Testamentet bare ein mittlengang menn, mittlen god og falskje. Det mævren Jesus Kristus. 4 Timotheus 2:5. Det var det 17. Det var nok 17. Men har du godt sier, åra ræfyljan, du kallar det badnaktot, når jeg hadde grått, at det rætt, godelig. Jeg mener at hebraisk øysten sånn Sars du, det øysten som man bytja ikke logo, men lego. At du bytjer, det må være, du vet, til en avvis ræfylja, til en logikker, og et en sånn cognitive scaffolding. Cognitive, det at du bytjer det nyaste, scaffold til paddlar, det vitboren, eller, ja, paddlabygging, det hvordan du skiljer ting, og også hvordan du setter ting sammen. Hvordan du oppbygger år, hvis du smujar samansett år. Du kan smuja samansett år som all skilja. Du her en logikker som resonerar vi mali og falskje. Du kan gjøre et år som omgang hardt fyrr, og så kan du skriva det nye, du kan spørre ut av gøten og spyrre 100 folk, hva merker det her? Og det bare vi høyre da kunne gjøre, ja, men det lever som det og det. Det det? Sjåvande. Hva annet kunne det være? Hatt det bort? Men hatt det godlige visdommer. Hatt det rønt og ikke kravgott. Ikke kravgott, ikke snifundot, ikke snikve. Hatt det ikke noe som snurrer seg undan som en ormur. Hatt det en åpen bøk. Og Guds bøk en åpen bøk. Det så det som hun tåsar til å skilja det måste du hava Guds anda og Guds visdom, og du måste bya, og du måste studera at søgna det sjål en gode virkjentan 4 Timotheus 2:15. En arbeidsmann som ikke tarvast að skammast, som ratt døyler sannløgs åre. Det vil si fyrir ratt vittu. Skilda ratt sundur og hva det talar og hva ikke. Hvordan skal det ratt tøyast og skiljast ratt og så gjøre. Det må man ha Guds visdom til. Nei, så at føreskakken James, ja,
Her er år smuja. Baugen er 1446 suger leng. Og det er års mye, og de som er vøyd, folk kunne ha torført vi, men ganske helten av det er ikke torført likevel. De rumast alt i 3 tøyen og øynar suju i baugene. Det er altså, du kan hava anna av som bonden, her er 3, men vanligvis er 2. Du kan hava anna av bonden her, og støyter du det av et år som du ikke skilur, så åpner du bandet fremst, og så gjør vi i, og så løyder du etter årene, og så hever du en fragrøying her. Hvordan torført det her? Det er ikke åpi og ærligt. Det er ikke snikvi og kraugot, ha? Jeg halde ikke. Og i føreske King James er jo ikke fullt av norrøn og årøn. Så som tror det var omganskund til dømes. Hva stender føreske King James her? Han som tror. Jeg skilte ikke så før ni flyttet til Íslands. Sá som tror. Sá til norrønt og íslenskt. Sagt du, jeg kunne godt her. Jeg råkner vi at jeg do i íslenskt og norrønt lukka så vel som vitur og gjør det. Og jeg klarer å lese, jeg har fekkar av fer, og jeg har lyst sin vitur, og lyst hans bibel i 21 år. Hans gamla testament, salmanar og alt det som han tøtte. Jeg skilte det. Og men er heller ikke her at man skal bruke lattesopp og mal og gjøre det hverdagslitt og sånn her. Det var et øyne som i høvelig lust etter mer jøkken årene, at her er de heller ikke. Men jeg mener bare så vi setter du det nye og leser 5 kapitler, eller 8 søyer. Jeg kan ikke ut fra at hvis du er en bibeltryggvande som elsker Bibelen, altså, så setter du det hver morgen og leser 8 søyer i Bibelen. Annars er du en drumpur. Og da mener jeg altså først King James. Leser du 8 søyer, så tek det 40 minutter. Hvis du sløtjer alt og setter du fri og leser bare, jeg leser ikke kjøtt, men jeg leser i 40 minutter 8 søyer, altså 4 blød av baven søyen, 8 søyer. Og da har vi slett ikke skunda meg. Og vi tog kom i utjøkken Bibelene 2-5 år. Leser du 20 søyer om dagen, så kommer du godt og vel 3-5 år i utjøkken. Så er det 2 øyne som virkelig elsker Bibelene, og som vil ete den og mettast av henne. Og ta sier der til at enska og føreska King James er best å lese. Ikke tog at føreska King James ikke brukar underlig og onker ord som du måst lære, så var det gjerne til, det vet jeg vet alt. Det er enda prinsipper og målslige regler her som du måst lære og vennja til vi, men det er ikke avskiljer. Det er ikke avskiljer. Det er hoksattor, innkjøsattor, og avkomment hui. Det tror ikke hatter som finnast i føreskon, men bare løvder av dem, men som jeg har virka til at omfatte alt målet. Og det er fyrir til at jeg do i Íslenskt flautande, jeg har bo i Ísland i 6 år. Bo her i 6 år. Gjør det videre til, bo i Ísland i 6 år. Altså, jeg kan ringe til en Íslanding, og vi kan ta seg en tøyma. Og jeg tar seg lykka vel ved en Íslanding som en føring, eller som vi en breta. Så vel du er Íslenskt. Så nå må jeg heldig til at jeg tar så bedre Íslenskt enn negver Íslandingar. Jeg lærer meg etter at ta seg det rett.
att bända rätt och rött föll och rött kin och allt det forskjellige. Ja? Jag husker om det är det nog rätt. Och hvis ikke vet så spyr jeg. Og hvis jeg støyter meg av akkurat, og begge føreskånd og islandskånd og enskånd, altså tjøkken dagen til oss, hatt må jeg finne det, hatt må jeg slå opp. Og sier det vi med sjåvan at jeg skal slå opp, så kan det godt ikke gjøre det i 4-5 timer, men ta i så er det jo fri, så var det, så vet jeg at jeg sier det vi med at jeg skal finne det, så kommer det frem etter. Og så løyder det frem og finner det, det er sånn det er. Jeg skal nemlig ha det rett. Åra ræfylja. Salmer 105. Salmer 105. Varst du hva i før til Salm 105? Spurte Hallig Antan, han sier 105. Salm 105. Ja, har du omgang til Hallig Antan? Her det samme her tja Dahl og videre. Hva sier han her? Han vattner tja tar med en omskifte. Så han må gjøre det så. Han vattner tja tar med en omskifte. Og jeg legger ikke oi! Kvært føreslærere og doktorer og fråskaparthet og ditt og datten sier. Jeg vet hva for symptom, hva for virus tid hava. Det var doktoravirus. Det var et virus. Og til å få alle prestene i øysene, da vil jeg gjøre seg opp. Da er det clowner, da spiller komedie. Ja. Så er det jo. Vattnet satt om omkjøtt. Hva sier King James her? He turned their waters into blood. He turned their waters into blood. Where King James? Han vendte tørra vøtten til blau, og drep tørra fisk. Ja. Så er det vers 32, han gav tøymen hekling fyrir regn, og låande eld ut tørra landet. Vers 32 tjadal, han hekling tøymen gav fyrir regn. Hekling tøymen gav. Nei, han gav tøymen hekling. Han kvært. Hvis du sier han, hva tok seg du så? Han kvært. Hva gjør det han? Nei, så sier du, hvis du bare kan si 2 år, hva sier du så? Nei, så sier du han hekling. Så varst du kvært så lortaren eller han som du snakkar vi sier, hva snakkar du om? Han hekling, og hva så det 3 året tøymon? Han hekling tøymon, altså, det du rist høtt jo sagt gemmerkraft, du bortur? Nei, han er doktare. En doktare! I førskånd, av fremskaparsetsen, at han er prestor. Så er det jo. De brukar såret for å hevja seg. Og så sier du, hva er det så det neste år av gav? Og så sier du, hva han hekling som gav? Ok, nu skiljer jeg. At det gjør ikke mening. Men han gav. Så spyrs du, kvært eller kvarjum, kvært gav og et eller annet. Så er det, han gav
hegling at tøymon kunde det være. Eller han gav tøymon, men så må det som han gav komme på en av veien. Han gav dem en hegling. Ja, det er greit. Det kan du si at vi er 2 år gammalt, eller at han gav sistutun i hunden, eller han gav sistutun i bilen, han gav honom bilen. Ja, det skiljer det ødel. Tog er det rett og greit samskifte. Og vi tåser bare om åra ræfylgje. Ræfylgjene av åren som er grøy, som vi alltid bruker, og som vi alltid skiljer. Sars du kanst annarkvart gjera kvønn setning, atna setning, opnan og grøyan, 8, 2, 3, 4, 5, 8, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 8, 2, 3, 4, etla holtrumbultur, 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 punktum. Så er det i Bibelen til alle Victor. Holtrumbultur, punktum. Holtrumbultur, punktum. Og så var det som en blandemaskina. Rautasupan, punktum. Og til halda fast vet at til det trøllbunden av prestaskapet. Til det bunden under en anda av sacerdotalismo. Til prestaskapet. Til det halda tar øya særligt vald. Og ta valdet her ikke fra gode. Det er god hever ikke prestar. Og i Nødja testamentet. Han hever hirar som skulle være frelster. Og Guds møgnød er en saunaver av frelstum falskje som vil løyd og lærd av en frelstum godlig og suttjande hira. Ja. Oj, altså. Altså skrek jeg til, altså det er flennig etter sånn. Og så at høyre en unga mann som er bare, altså en maver som er 25 år, da jeg var 25 år, da halte meg være bland vaksna, men ta er 25 og så er en 25 år gammal, han er altså stadigvæk en kvalpur, ja. 18 år plus moms. Altså du varst, for jeg vet atter til, bare lykka åren 2019, altså åren 19, så til 6 år siden, da varst du 18 år. For hunden med over, altså. Da varst du 18. Og en teenager. Og nu er det 25, altså skal jeg råkne det som mann? Nei, jeg råkne det som kvalp. Altså, det vil si, generelt, som i urholdene sier. Stå til det at hvordan alt brøydest, så først man eldste sinter. Ja. Ikke Salm 106, vers 12, det ene som fattlet bare tilfeldigvis i rata. Ta tro og tøyr hans årum, tøyr sunko hans prus. Hva sier Dahl her? Ta høtte og år hans tøyr trygg. Og sunko hans høyr, sier du, sunko hans høyr, det ok, men ta høtte og år hans tøyr trygg. Gjemmer kraft til toss høtt. Til doktora trøll. Stolta asen. Ja, men disse mennene er deir, det kan ikke tåsa sånn omdør. Jo, det gjør jeg. Og det er ikke at det var der, bare vi leser, altså tar jeg bøkvittner om der. Bøkjen til Dahl og videre. Hun sier alt som jeg har brukt for å vite om der. Det er det løy.
Så du, også i vers 21, god tar glemt du. Hva sier først King James her? Tar glemt du god. Tar kvært glemt du. Kvønn, eller kvært, god. Tar glemt du god, til 1-2-3. God tar glemt du til 3-2-8. Til du 3-2-8. Eller til du 1-2-3. Spyr deg bare nægare hvordan man teller. Da er det telja til 3, så telja til 1-2-3. Men blir du doktor eller prestor, så sier du 3-2-8. Hva er det? Det er ikke atretter. Det er bakka. At det er ministers of silly walk. Det er å se, hvis du fører til YouTube og slart opp silly walk, ministers of silly walk, så ganger der, du var flaksa, så er det som torvatrøll. Det er silly walk. Det er geng atretter og bakka og ferdig handa. Så var det ikke kvann ved du først. Torvatrøll, knappt glorva der bare detta nyer og røysa seg atter. Doktorer og prester. Klovnar. Og jeg vet at det som jeg har lyst til at man egentlig nå til skilja hva det tar seg om. Det er så grunnleggende. At det er så, ja, men det er så som vi tåsa. Tåsa til, eller så sier du, og du skal tåsa om et eller annet han, så sier du han. Fjord. Han fjord, ja hver, han fører sted. Nær og Johanne. Han fører sted og Johanne. Du sier ikke han og Johanne er sted fjord, eller et eller annet såret. Så er det en doktor som gjør det opp. Skal ikke om hatt medisin i her, hatt gift. At det er stolt løyga gift. Og at det er ikke. Det som er nekka, det er grøtt og åpe, hever bøyne av hjørne, bøyne nøsene, og hadde opp i skudgen. Jeg vet ikke hva jeg sier det. Jeg husker bare, hvis du bøyne av hjørne, du var stendur, ja, men så vekser du opp. Hver til? Nå høgt opp. Jeg vet ikke. Opp i skudgen, eller langkur. Og så kan du si at det kanskje særlig i salmen og åretøkken og pratikeren at han gjør på andre måten. Men det som er minnest, da jeg rundt å lese Bibelen til Dahl og videre, det var til at han var tung alle steder. Jeg rundt å lese fra perm til perm, og jeg stegget opp, orsker ikke mer, og det var samviskobit som drev meg til at jeg måtte, ja, men Tryggvann, man måtte lese i Bibelen, så nødde. Men okej, Nya testamentet och evangelien och bröven var okej. Det kunde de läsa så snart, men jag läste ju den gamla testamentet till orskeslet. Och medan jag brukte dels av Bibeln var det flera böcker i gamla testamentet som jag angan tog här i lise. Det var skammel, det var en skam som jag måtte kräkva. Men så gärna jag finner King James och enskon och föreskon. Så kjennes hon mer åpen og grøy og løtt ur permo og i permo, selv om hun er 400 år gammel. Og selv om føreska King James er som så at sinde fadden uitøy til hun brukar gamle målslige regler som er utøyere føreska, men som vi skilja. Som vi skilja. Komme til om vi mer. K-O-M-I. Så er det ikke båsåtter, du gjør ikke en eldre følge bå om å komme vidt der. Men skriver du K-O-M-I, tion vi mer. Hva er det så? Det er ikke såtter.
Tog at det til I førskomalet, vær det her som du vilt. Vi I, eller vi I, ja, men til ikke sånn. Ok, så vi skiljer til. Ja, men så kan du også skriva, vi I. Så kan du skriva KOMI. Og til ikke sånn. Du kanst visselig teka ting og brøya deg ut og sier, jeg gjør dette til en meirregel, og det er visselig å være til I førskon, du har løyder av det igjen. Så er det, og hatt ikke nekka som øyelig ringt å skilja. Du kan lære av normal. Jeg råkner vi alltid som høyre om nu har lært ikke engst. Hvordan har du lært engst? Vi høyre det. Og om du les, og til den føreskringen James, 8 søyer om dagen, det vil si at du setter til 14 minutter om dagen, og du begynner på dagen, som du øyre gjør, da varst du vel, men du det dov I asen, ikke kjærste. Det var det I øysene. Det rævlig å få som tøyma. Og så då det ikke, vet ikke, og de slipper fram et. Det spiller så fint. Vet ikke, du ikke. Jeg har ikke engang lese bøyblene. Så skulle jeg lære akkurat henne som doa. Lesa Salm 8. Salmur 8 og føreskrikken James. Signaver tan mevur som ikkje gongur I røye torra av godeligu. Etla stendur av syndara vegi. Etla situr og sete torra hajeligu. Men hans fragd, kvært kvært ui, lov herrans. Hans fragd ui, kvarjon, lov herrans. Og ui hans lov han gruntar det av nått. Og han skal være som et tre, planta vi løkjenar av vattnet, som ber fram sina frukt til sina tøy. Hans leiv skal òsne ikkje fallna. Og hvert som helst han gjer skal få frema. Hvert som helst I øynor. Spyr omgang doktora klaun etter. Hinner av god, ta det ikke vita betre, ta skiljer ikke grunnprinsippen I åra derfor ikke en gang. Hinner av godlige ikke så, men som dumpan og I vinduren teker bort. Tøy skulle tøyr av godlige ikke standast I dømen, edla sindarar og samkommu tørra rattviso. Ty at Herren kjenner ved tørra rattviso, men vevur hinna av godlige skal tøynast. Skil du førisk år I høvur, så skil du at her. Du har det sett saman, så som kjolt ut baden av badnagare setter år saman. Logist. Logist og bønt og ikkje kraukut. Som vi sier, at han 8 kommer 2, og at han 2 kommer 3, så 4, så 5. Ikke 8, 2, 5, 4, 3, eller noe annet. Det ikke flott. Som vi sier, det kan du kanskje gjøre I en yrking, I mest av 20 linjer. Skriva du ting, heila bøker, vi har seg I åreraffelsen her, så du en dumrianer. Høgt lærd dumrianer. Ja. Halleluja.
Det er også en ting i førske King James som vi kvart er kort sundur, tog at det er fullt så grått, til dømes rykur meavur og i mun til ryk meavur. Nei, en rykur meavur, at det er simpelthen. Somme ting er jo fullt så grøy og bare en rykur meavur. Ryk meavur, jeg vet ikke. Og andre tøylig ting, restur meavur, eller restmenne. Ja, restmenne vi kvørst, men onker du restur meavur. Hese var det restur menn Davids og et eller annet. Fullt så godt. Fullt så grått. Ja. Kom akkurat til tankar om i Johannes 11. Som øysene trygg vi og Guds prinsipp. Det lever så, Johannes 11, 22. Marsta sier altså at det er ved Jesus, men jeg vet at sjålt nu, hvert som helst du vilt ombya av gode, komma, God vil djeva ter te. Og jeg vet at det som mest naturligast her til å si te vil God djeva ter. Men King James sier ikke that will God give thee. Som òsne har vært den naturligaste av enskund. Men sagt du, da alle setningar så grøyer som det her, som jeg langt har sagt, så tåler det at gjøre et undantak 8 av 100. Ta det så gjørst et undantak og gjørst det i utvalgte plåssen, så det akkurat som å finne gull, og gull hetta. Hvert som helst du vil omby av gode, det som du byr av gode, komma. God vil djeva ter te. God, hva God? God vil. Vil God? Ja, God vil. God vil, hva vil God? God vil djeva. God vil djeva. Hva vil God djeva? La kvarjon, God vil djeva ter te. God will give it thee. Hatt nekka som resonerar, som fer inn i andan, som styrker til og trunne, at i Jesu navnet tar du byr. Og byr du etter Guds vilja, og livet rett, og det her, så det her, du ivast vil Gud djeva meg det her. Så ljauar det ur Guds åre, Gud vil. Gud vil kvært, Gud vil djeva. Gud vil Gud djeva hetta, Gud vil djeva te. Gud vil Gud djeva te, Gud vil djeva te. Ter. Gud vil djeva te ter. Sagt du. Og jeg vet vel at det snedtut. Og Johannes 8, her sier Jesus, Avren Abraham vær, komma, Og her det ikke lukket som hva naturligast, Arne Abraham vær ja. Det fer å gjøre, nei, vi fer ikke å gjøre. Her er en god mål. Her sier Jesus å være god, og Guds navn så skal han si vi ikke Tog en annan god mål her, så lett man han være. Man letter åra raffelsen av være
vi vilja oss under ørvelse til at her bor en gybre sannløyge som det er meningen at du stekker opp og huksar om. Ja. Matteus 21, 22. Og det merkelige er at her som King James Bibelen enska og føreska gjør akkurat dette her, og særlig om versen, og åra raffeljan vera som det egen. Det at hun er egen, så kommer hun inn, men sagt du, ikke all baugen, ikke hver setningur her som ikke særligt fram om noe annet. Her skal du halda det aller meste av det bare pura grått og bare nok så flatt. Men så tåler det som du sier at framheva onker ting. Matteus 21, 22. Og all ting komma. Hverje som helst tid ombya og i bøn komma. Tryggvande, komma, tid skulle mottaka teg. Det stender ikke og allting, alt det som tid bi om og i bøn som tryggvande, det skulle du få. Jeg vet at det her, da. Men det er klipt sundur og allting, hver som helst tid omby og i bøn, all things whatsoever ye ask in prayer, ask in prayer. Umbia. Du er ikke bi om, men umbia. Det er altså, man spyr god kan det, men uibøn. Believing, ye shall receive them. Tid skulle møtaka teg. Hatta såar lyfte, hatta djevel trygg, tid skulle møtaka teg. Ange nive, ange sluppur, ange kanska, ange koma at rom, mundi jeg møyna her. Hva sier han? Han sier tid skulle møtteka teg. Nå, så han giver kom trygg. Så var det hermæren som stakk Jesus. Matteus 24, sagt at dette kommer alt bra til, men så først med tosse. Så maur som er så utrolig maur for dine, jeg vet ikke hva feiler meg altså. Men ta i her oversten, og tar som vi honom vauro, så er det anker det tål at man ikke sier til dømes tar som vi honom vauro, hatt det så som lukka som akkurat som renner som vatten bare føreskuna, ikke endelig tar som vauro vi honom. Men du kan gjøre, altså, ankerstene tar som vi honom vauro, det er som, det kommer ut som, det renner bare ut, tar som vi honom vauro, sau og hjerskjoltan, når som vakta av Jesus, sau og hjerskjoltan, og tar loder som var gjørter, øtta oss tar størlige og søtto. Sannelige, komma. Hesen vær sonur Guds. Sannelige. Ikke sannelige vær, så det er så viktige setninger. Om Jesus, han er sonur Guds. Sannelige. Så du tar stå her, man forstiller at du tar stand og gapa. Så om du kunne si sannelig, og så boja i 2 sekunder, og så sier det som du skulle si. Hesen vær sonur Guds. Sagt du. Og det gjør det at du leser setningen og gjør noen tog, og gjør noen omtanka. Du får ikke bare, ok, ja. Sonur Guds, hvor er det? Nasta. Nei.
og ta Jesus stiller stormen. Så jeg vet at jeg vil si stilla, men at stilla, du kan stilla og ting på her, men hvis han stiller, så gjør han det til stille. Det lukka som, det så særligt ordet, det tåler til at vi gjør, når vi skriver stiller, i stedet for stiller. Det tåler det. Og det, somme ting rødt og på sin plass, og selv om det liksom det her krever sin draut der, så du. Vi i behøver ikke her at vi fører ned til lagsta fellesnevnere til vi halda det at alle bort. Vet du hva? Folk og medlemmene bort til de doven. Det ikke til at de ikke har en høyla. Det har bare ikke givet seg stunder til at bruka den. Negv altså. Nei, det var ikke her. Men lukka mykje. Jeg har nevnt noen dømer, vi tar tidlig forskjellige ting fram, og at det er ferdig iver og en tøyma, jeg har alltid ferdig at jeg var stå ferdig sette meg et arbeid vi tilvusingen, og få meg høydere på kaffe. Og Jesu navnet. Amen.